kom nu til poenget. Til alle pøblerne der. Hva skal du si, Terje? Hva klokka nå? Nei, dritt i det, vi kjør på, vi kjør på. Ok. Jeg tråkket mine egne spor, sier jeg var en næve stor. Stått inne før det jeg har gjort, uansett hva jeg gjorde. Det ikke rart at mor ikke lenger der jeg bor. Jenta oppi fra i fjor, folk som glana og klor. Og spana i kor når jeg går ned gata. For de vet at det vi prater om meg og kamerata. Jeg tenkte meg selv, satan skal det noen gang hata. Men dessverre det blir samme hake i plata. Klart at det interessant å prate om hva jeg gjør. Når du aldri har sett en skinner med baggy jeans før. Jeg gikk på klør, ville bare sett meg i en bil og kjør. Destinasjon sør med et hjerte som blør. Før i Nordland har jeg alltid blitt møtt med motgang. Og blitt tisset av de samme som nu digger tungtvann. Jeg enda en ung mann, men når jeg var yngre kjente som børa jeg har måttet være mye tøngre. Jeg måtte være utebrent til mange bruer. For å komme meg vekk fra folk som kakla som kakadua. Ugurelig kanskje, men ukuelig i trua. Nu tar de av seg lua og vil ha meg med inn i stua. Han en av dem som vi kalt Pøbla. Han et svin, og verre skal han bli. Den påstår at han slår ned gamle dama. Han dør i farlig når han blir fri. Var det ille på Ørnes, var det verre i Bodeby. Der folk som meg hadde ryd for å være avskyelig. Den tida vi ble nekta inngang på restauranter. Når de så de svære buksene våre, trodde de vi langa. Vi var forbundet med kriminalitet. Dop, sprit, vold og generell elendighet. Et resultat av typisk bygde mentalitet. De kunne ikke se at kulturen våres hadde noe kvalitet. Og en syndebukken og pressa og folk er trend. Så en kameratkrets blir til en dårlig gjen. Fra å skulle spre frykt til å være nattens konga. Media skapte en storm, blåser en opp som ballonga. Og folk har fantasi, så oss nu sånt kan ta tid. Nå sånn skal si, si det litt om hvor feil alt kan bli. Hvor langt alt kan skli, hvor langt alt kan svi. Hvor langt alt som er unormalt blir kalt galt av de. Hvor mye fritid de har i bodet sitt politi. Som er kjent for å være udugelig og voldelig. Og desperat for å vise at de som har kontroll er de. Og selvfølgelig måtte alle dere holde med ris. Det var ikke mange oppi nord som hadde tru på meg. Nå har jeg liksom venner, hvor enn det er jeg snur på meg. For var de sur på meg, nå vil de ha meg med på fest. Og snakka varmt på den skiten som før kun var en pest. Han en av dem som vi kalt Pøbla. Han et svin, og verre skal han bli. Den påstår at han slår ned gamle dama. Han der blir farlig når han blir fri. Han en av dem som vi kalt Pøbla. Han et svin, og verre skal han bli.